Hallo sammen, og hjertelig velkommen til en helt ny video. I dag så er det endelig en ny Amalie tester, og jeg vet at det er mange som har ventet på en sånn her video kjempelenge, fordi den siste jeg hadde var i sommerferien, eller før sommerferien. I'm really sorry, but I haven't had anything to test, so. Nå har jeg endelig noe å teste, og det her er noe jeg har sett på amerikansk YouTube, holdt jeg på å si. Sykt mange uker nå, og det her er verdens vondeste ansiktsmaske. Det kommer til å være tight her. Jeg vet ikke om den er den verdens vondeste, det tror jeg ikke, men det er veldig mange som sier at den her er helt... Så selvfølgelig skal vi prøve den. Dette er i hvert fall Hello Pore Clean Up Mask. Og det, jeg skjønner ikke en dritt av hva som står her, fordi alt er på koreansk. Er det noe som heter koreansk? Ja, samme det. Og det eneste som står på engelsk er Hello Pore Clean Up Mask is a perfect product to cleanse pores and remove impurities. Så dette er i hvert fall ansiktsmaske som er en sånn peel off, som kommer til å gjøre dritvondt. Men selvfølgelig, alt for dere, så jeg skal ta den hele ansiktet. Jeg er så sykt dum. Så la oss åpne opp den her. Veldig fancy pakning da. Ok, her er innskyld. Åh, jeg har så lite lyst. Men samtidig så har jeg lyst til å se om den funker. Så om den her funker, så kommer jeg nok til å bruke den på nesa og sånt senere. Det lukta godt da. Jeg vet ikke om dere ser det helt, men jeg har fått litt sånn utbrudd på huden min den siste. Jeg vet ikke hva det er. Det er sikkert fordi været er sånn kaldt, varmt, og da reagerer huden min. Så jeg har fått, her er det kviser. Her har du noen kviser også oppi her. Kanskje den her funker. Jeg vet ikke. Så jeg skal bare legge et tynt lag. Åh, herregud. Den var stikk i den. Jeg skal legge et tynt lag. Ikke noe seriøst tjukt, fordi det da tar det evigheter å tørke. I hvert fall et lag over hele huden. Og så får vi se. Det lukter veldig godt. Den lukter sånn... Jeg vet ikke hva det lukter, men det lukter helt fantastisk. Jeg kommer nok liksom... Den kommer nok til å rive ut huden min. Åh, den svei i øya. Kommer du til å rive av huden min? Neida, den kommer til å rive av håret i huden. Håret i ansiktet heter det kanskje. Jeg kan selvfølgelig linke den her under infoboksen. Den kjøpte jeg på eBay, som jeg tror jeg sa. Jeg skal være sykt forsiktig med å ta det liksom i hårlinjene der hvor det er hår. Liksom her og sånn. Jeg vet liksom ikke hvor mye jeg skal ta på heller. Og så tar vi litt i panna. Ikke komme i nærheten av øynbrynene mine. Sånn. Jeg vet ikke hvor mye mer jeg burde ta i så fall, om det her er for lite, men... Sånn, jeg tror ikke jeg tar noe mer på ansiktet enn det her, men det her er liksom sånn det ser ut nå, og jeg vet ikke hvor lenge den skal sitte, jeg tror jeg bare sitter til maska er helt tørr, og så kommer jeg tilbake da, og viser dere hvor jævlig det er å ta den av. Vi snakkes. Nå har den her tørka, og nå skal vi ta den av, og jeg greier ikke å prate, og jeg prøvde å dra. Det gjør så vondt. Ok, vi starter her nede. Dritvondt ute i kanten her. Bare se på huden min. Se så rød huden min her. Ja, dere ser sikkert ikke den rett. Så mener jeg at dere har sagt det så alle de der hudormene og blackheadsa kommer ut. Æsj. Åh fy, svarte det vondt. Jeg tror jeg har satt den her i en kvise. Av. Åh. Hold ut, kom igjen. Hva er nesa? Kom igjen. Æsj, halvparten av, kom igjen. Æsj, jeg satte fast i håret mitt. Åh, hvorfor gjorde jeg det? Ok, la oss se her. Altså, jeg kan ikke se at den har... Åh, shit, det var mye kul da. Jeg kan ikke se at den har gjort noe annet enn å dra med alle ansiktshårene. Huden min er kjemperød og tørr og sår. Og jeg ser på den her, og jeg ser ingenting uten masse hår. Jeg ser ikke noen blackheads eller white
litt whiteheads, kanskje. Det er ikke verdt å zoome inn på engang. Jeg kommer nok definitivt til å bruke denne maska flere ganger, men bare på nesa og liksom haka og sånn der. Ikke liksom hele ansiktet, for jeg er pain in the ass. Ja, men huden min er kjempevond nå. Den svir, men det skal jo også være når du river av sånt på huden. Så nå så skal jeg bare ta og fukte meg med ansiktskrem og sånn. Og ja, hvis dere vil ha denne ansiktsmaska, så er det bare å søke på enten den heter på eBay, eller så kan jeg linke den under. Så jeg håper virkelig dere likte denne videoen. Også gjerne gi den en thumbs up hvis dere likte den. Gjerne legge inn en kommentar om du har prøvd den, eller har lyst til å prøve den. Gjorde skitvondt, men tusen takk for å se på denne videoen, og så snakkes vi i min neste video. Ha det bra!